Roy Hasle I Rygge I Østfold en av landets fremste produsenter av rotgrønnsaker. Og nå det endelig sesong. Hei, Roy! Hei, Lise! Skal vi ut I åkeren? Nei, nå skal vi lage mat nå. Oh. Her har vi persillerot, pastinakk, selleri og beter I alle farver. Kjempesunt og kjempegodt. Du bare skreller, skjærer I biter og bakker I ovnen. Det blir ille gøtt. Norske rotgrønnsaker godt til alt. Smak selv. Nå de her.